Hei, og velkommen til denne informasjonsfilmen i IKT PEDMUK for uke 10. Og du, gratulerer med innlevering av eksamen i sammensatte tekster. I hvert fall til de av dere som nå har fått levert denne eksamensoppgaven, så er nå check, det er nå ferdig. For de av dere som av en eller annen grunn ikke rakk å levere i tide, eller til de som eventuelt ikke får bestått denne eksamen, så har dere mulighet til å melde dere opp til ny utsatt eksamen. Og for de av dere, som det har vært ganske mange av, som har sagt til meg av en eller annen grunn at dere ikke fikk levert i tide, så ligger allerede nå oppmeldingsskjema ute på denne meldingen her, i forhold til å melde seg opp til ny utsatt eksamen i sammensatte tekster. Det må du gjøre innen 13. april, og du må levere den nye eksamensoppgaven innen 20. april, og du leverer på det samme stedet i Canvas som det de andre studentene gjorde før 2. mars. Så denne uka og neste så skal vi jobbe med digital dømmekraft. Det er en modul som er særs viktig i skolesammenheng, det ser man hvis man titter i media i disse dager. Dere skal gjøre en oppgave, og det er viktig å få med seg at peer review-oppgaven, den skal være levert før 11. mars. Det må dere få med dere den datoen, den er absolutt. Og så består ikke oppgaven bare å levere oppgaven, den består også å gi tilbakemelding til 2 medstudenter på deres oppgave. Og det må du ha gjort innen 18. mars. Når jeg lagde denne videoen, så var det allerede 40 studenter som hadde levert inn denne oppgaven, og jeg har nå trykket på knappen slik at jeg har fordelt oppgaver utover til dere som har levert, så dere har nå fått de oppgavene av disse medstudentene som dere skal gi tilbakemelding på. Og vær snill da, gi en god respekt i forhold til medstudentene dine, og gi en god tilbakemelding. Og dra kunnskap i hvordan de har løst oppgaven. Det kan det være mye læring i. Så må jeg bare si at da er det bare å kjøre på. Lykke til, hei og hopp!